Rwanda. Er det Qatar? Det er Qatar! Det er 8000! 1000 kroner hvis du klarer å slå til delt meg. Yes, velkommen til nok en video. Vi har tatt turen til Oslo sentrum nok en gang sammen med Trikstoppa. Yes. Er du klar for litt spill i dag? Ja da. Ja. Vi skal slå tunnel på folk. Vi skal lage en video på Trikstoppa sin TikTok og her på YouTube hos meg. Hvis noen klarer å slå tunnel på meg, så er det 1000 kroner i premie. Hvis de klarer å slå tunnel på Trikstoppa, så er det en streetball i premie. Mm. Har du trua på at noen klarer å slå tunnel på oss? Nei. Nei, ikke heller. Men vi får la de prøve, så ja. Vi kjører på. Asun Streetball er perfekt for deg som liker å spille fotball på fritida. Den er laget for spill på asfalt i dongeristoff, ekstra slitesterk. Den har liten spredt som gjør at den ligger langs bakken hele tida. Så hvis du er en som liker å spille fotball på fritida, slå tunneller på kompiser, så er Asun Streetball perfekt for deg. Hvis en klarer å tunnelle på meg, så er det 1000 kroner. Jeg kan ikke være sånn. Oi. Det tok 5 sekunder. Oi. Da er vi på en ny plass i Oslo her, og vi har en hel gjeng bak her som skal vi utfordre en mot en. Det er 1000 kroner hvis du klarer å slå tunnel på meg. Svært! Lykke til! Oh!
Kom ner da, ta den. Han ble sterk, ass. I fotballtriksing så en god triksesko vel så viktig som en trikseball. Derfor har jeg utviklet Asun Touch 2, som en lett triksesko som gir deg en følelse av at du flyr når du trikser. Den finnes i to farger, hvit eller sort, og perfekt for deg som enten nybegynner eller proff fotballtrikser. Så anbefaler Asun Touch 2. Treffer Kevin! Ja, hva slags challenge du i gang med nå? Nå det flagg og LSVS. Flagg eller svies. Ja, og jeg ikke veldig god på flagg, så det blir mye svies. Ja. Jeg tenkte å vise et par av de på YouTube også, så skjønner dere konseptet, og så går dere på TikTok og ser resten av videoen der. Rwanda? Er det? Er det Qatar? Det er Qatar! Jeg hadde sett det før! Qatar var det. Ja, vi lager mur. Ja, vi må lage mur, ja. Kjør på. Du tar såpass fart, ja. Treffer Kevin. Bra treff, da. Det mye bra treff her nå. Portugal. Nei, det ikke Portugal. Traffet. Ja, det bra. Det var noen tunneller fra Karl Johan, og hvis du gira på å se flere tunneller, eller om det ble noen tunneller på Triksepappa, så stikk over på TikTok og følg han der. Følg gjerne meg når du også i gang. Og så et par nye videoer, sjekk ut en av de, abonner hvis du ny, og så ses vi bare i neste. Ha det bra! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.